Ja, podcast direkte fra et radiostudio. For andre gang i dag, jeg regner i hvert fall med at jeg skal klare å slippe begge de her podcastene på en gang. Kjenningsmelodien. Sånn, det var dagens kjenningsmelodi. Nå går det to profferadiojournalister rundt meg her og ler. Så her har vi to forskjellige medier som prøver å samkjøre litt i dag. Jeg vet ikke om det høres, men hvis jeg gjør sånn, kanskje vi hører litt Madonna, fra, både fra høytalerne og fra headsetet. Margaret Berger i morgenbyrå, du hører sammantaget, tiden er 07.46, onsdagsmorgen, og Anita, vi har fortsatt besøk i studio av Arne Christian Stellander, som driver fortsatt med denne videobloggen sin. Vi skal fortelle litt senere hvordan du som lytter har mulighet til å se denne bloggen. For det er mulig, nemlig. Men aller først så lurer jeg på en ting, Arne Christian. Hvordan fungerer egentlig denne blogginga? Altså, blogging er jo i utgangspunktet en dagbok. Altså, i utgangspunktet så er det med tekst, og så ble det med bilder via MMS, for eksempel. Og så ble det da radio-podcast, og nå er det video-podcast. Mm. Altså det vi gjør er at skjer det noe spennende, eller kan vi noe spennende, så filmer vi det, legger det ut, og så kan hvem som helst se det på internett. For eksempel iTunes. Men hvem er det som går inn og ser på dette du lager da? Det er... Hvem er de menneskene? Altså, vi er jo kikarer, hele gjengen. Vi liker å se her, vet du. Vi liker å se på hva andre folk driver med, ja. Rett og slett, og da oppsøker vi sånne fora. Da er vi nysgjerrige, og så ser vi hva driver han med nå. Kan han noe morsomt? For alt dette her gjøres uten noen form for sensur, noen rettelegning, veiledning, det er ingenting, det er helt fritt. Ja, altså, jeg legger i hvert fall ut helt uten sensur, jeg tar det som det kommer, altså her er det ristinga på kamera, ja. Og her er det dårlig lyd og alt mulig rart. Og... Så hvis jeg klærer meg her i studio nå, så ja, da, vil jeg komme rett på videobloggen. Da er vi på med en gang. Det var da han skulle vært her i går. Ufta. Da var det jo puppemåling. Ja, i går så hadde vi puppemåling i morgenbyrå, men i dag så er vi litt mer konservative. Litt mer påklart. Så si ifra i bedre tid neste gang, altså. Jeg skal gjøre det. Men hva er det du ønsker å oppnå? Hva vil du? Altså det jeg sier på podcastene mine, det er jo at jeg skal bli den mannlige Pia Haraldsen. Og det vil jo da si at jeg vil ha oppmerksomhet. Altså... Jeg sier aldri noe stygt om Pia Haraldsen, sånn som mange andre gjør. Jeg synes hun har gjort det bra. Hun har gått ut fordi at hun hadde lyst på oppmerksomhet. Ikke fordi at hun var så himla god til å synge eller noe sånt nå, men hun hadde lyst på oppmerksomhet. Hun hadde lyst til å bli kjent. Det vil jeg også. Men er det da greit at de kjenner deg på godt og vondt, og uansett hva de mener, det viktigste er at du er kjent? Ja, ja, ja. Ja. Ja, for det er jo sånn som med Pia Haraldsen. Ja, ja, helt klart. Du tror også de hva andre mener, bare hun er kjent. Ja, ja. Ytringsbehovet er kjempestort, skjønner jeg. Vanvittig svært. Du fortalte en historie før vi begynte her om en dame som har blitt ganske kjent for blogginga si. Lonely Girl 15. Fortell om henne. Altså, hun er jo en ganske spennende person. Hun ser ut som en, hva skal jeg si, litt depressiv, seksuelt frustrert, ung... Jeg kan filme litt, mens du... Som gjør og sier forskjellige ting. Enkelte dager er jo kjempedeppa, andre dager har hun funnet seg et eller annet spennende som hun vil drive med. Men hun er da en skuespiller. Og hele prosjektet hennes er en jobbsøknad. Altså, hun vil bli skuespiller. Og altså, litt det samme for meg også. Altså, jeg vil bli kjent, jeg gider ikke å gå rundt som den, som den halvfeite, halvskalla, halvveis til 70, som ingen kjenner. Jeg vil ha noe å si, jeg vil kunne gjøre noe, jeg vil ha litt, hva skal jeg si, ja, at folk skal se hva jeg gjør. Ja, det får du virkelig se det. Du, hvordan har man muligheten til å komme seg på nettet og se det som du har videoblogget her i morgenbyråstudio i dag? Kanskje den enkleste måten er å gå inn på bloggen min, sms-bloggen min, arnekristian.com, arnekristian i ett ord med K for Christian.com, og gå opp i høyre hjørne der står det noe om en podcast. Da kommer man inn på podcasten, og så får man lasta ned de filmene som ligger inne. Fordi podcast, man må ikke nødvendigvis bruke en Mac-maskin, man kan bruke en vanlig, ikke sant? Ja da, altså du kan bruke hva som helst. Jeg vil
nødig sier, men... Say hello to the public. Jeg må bare forklare for deg som lytter nå, som foreløpig ikke har sett det, at Morten Marius, han blir helt PR-kått, så jeg tror at blogging, videoblogging, virkelig noe for Morten Marius. Tror han liker kamera, han også. Han elsker og suger til seg kamera. Ja, du la merke til det, ja? Ja. Ja, ok. Morgenbra fortsetter med det vi kan, nemlig god musikk. Rock my world, Michael Jackson. Takk skal du ha. Da har vi lagd enda en podcast her fra radiostudio til morgenbyrået. Dette er jo spennende. Følg med og se hva som skjer fremover. Hei og hå. Åh,